Jeg gleder meg til... Hva med deg? Jeg gleder meg til å... Gjøre ting som er fett. Da ja, digger jeg livet. Jeg har bare lyst til å slappe av. Du gleder meg til jul? Ja, det må være øyeblikket. Mandag. Fler? Ja, ja. Åpent og nært, men... Frokost. Det er rart å si, men insekter. Og se hva fremtiden bringer. Det er fint å ha noe å glede seg til. Det kan være noe stort, eller noe så lite som en glass Biola. Fordi det smaker godt, og gjør godt.